Ja, velkommen til Lindalandet. I dag så skal vi fikle litt med motorsagene våre. På Linda sin så skal vi sette på nytt kjede, og på min skal det settes sverd og kjede, sånn at de blir klare til vi skal ut og hogge litt grann tømmer, eller trær da, som så blir tømmer, som så blir ved. Og plank, hvis vi finner noe egnet. Og det er det vi skal i dag. Det er ikke noe hokus pokus det. Vi bare begynner. Og så håper jeg dere synes at det kan være en litt variasjon fra traktorene, for dette er også noe vi må gjøre hvert år. Og da tar vi dere med, og håper dere synes det er greit. Vi ser da. Det er den. Jeg ser her. Jeg er ikke sikker på om vi trenger å skifte den. Tenk om. Kjennes bra ut det. Faktisk. Gjør det. Jeg lurer på om vi bare la det skje deg. Snu litt på det, så det kan se selv. Fordi det kjennes skarpt og fint ut, altså. Jeg tror kanskje jeg har satt på nytt, og så har jeg glemt det. Og det er ikke helt usannsynlig det. Jeg ser ingen slitasje på dette stedet. Ja, det er veldig rart at jeg ikke husker det. Det er helt nytt, ikke det? Akkurat kjøpt det. Nei, det har vi ikke. Ja. Da har vi et kjede på laget da. Og det er jo flott det. Da har vi den på lager. Vi har jo noen kjeder på lager her fra før. Vi kan heller få gjort den ren da. For det trenger den. Jeg må ha handsker på, for det er så kaldt her inne. Det er ikke 5 minus sånn veldig kaldt. Men når du sitter inne, ja, da er det det. Og vi har ingen varme her heller. Vi har bare det om, men vi fyrer jo bare når vi er her. Sånn. Den var litt møkkete, den. Men den har ikke vært i bruk siden sist den var i bruk. Vi har fått av ting her. Så vi kommer til. I skogene i Sverige ble det laget motorsager for folk som jobbet ute år etter år. Jonsered var ikke opptatt av å lage det nyeste, men det mest pålitelige. Sagene skulle starte når de måtte, tåle kulde, fukt og lange dager i skogen. Dette var et verktøy, ikke et leketøy. For mange ble Jonsered en fast følgesvenn i hverdagen, et arbeidsredskap man lærte å kjenne, stole på og ta vare på. Enkelt, solid og svensk. Navnet Jonsered kommer fra stedet motorsagene ble produsert, altså Jonsered, like utenfor Göteborg i Sverige. Vi holder på. Litt fett også. Disse trinsene. Sånn tenker jeg. Ta litt på begge sider, vi.
Så når svaret er ferdig, da legger vi det der borte. Så. Du skal ikke være der, sånn. Får vi plukke ut av denne her. Tenker jeg, fordi det er litt mørket oppi her. Som dere kan se. Havet der, ja. Men vi får sette i gang. Etter den første salgmodellen i 1954 fortsatte Jonsered å utvikle sine motorsager gjennom flere tiår. På 1990- og 2000-tallet ble det mer fokus på ergonomi og lavere utslipp, samtidig som de holdt fast på robust ytelse. For det verste her, så skal vi kjøre kompressoren en tur. Hvis den ikke har fryst da, det kan det hende. Det har vi gjort før. Ok, det er bra der. Så skal vi kjøre den i kompressoren. Nå skal vi ta denne her først, for her i dette kløtsjhuset var det mye bøss. Ser du det? Det er jo veldig dumt å ikke gjøre dette hver gang du har brukt sagen, for da er det litt lettere å få det av. Og vi pleier jo å gjøre det. Og det er jeg klar over at det er lett å si, men det er nå det vi gjør da. Men ikke denne gangen. Og det er fordi vi holder på borti disse hygelbeddene, også med motorsaga. Jeg tror ikke den videoen ligger ute, faktisk. Men i hvert fall, vi fylte opp hygelbeddene, og da brukte vi motorsagen, denne her, til en dag. Men så brått så kom snø og kulde, for det kommer brått på hvert eneste år. Selv om kalenderen sier at nå er det vinter, så blir jeg like overrasket hvert år over at den faktisk kommer. Og da gikk ting litt for lut og kaldt vann, som man brukte å si før. Man sier det kanskje enda, det husker ikke jeg. Denne sagen her, som er Linda sin, den får jeg låne og bruke ganske flittig innimellom. Og saga mi, en Dolmar PS 6100, er det ingen som får låne. Den er det bare jeg som bruker. Det er nå sikkert. Linda får lov å kjøre den i sagbruket når jeg er der. Men hvis jeg er borte, ja, da tar jeg med meg sagen. Så jeg er sikker på ingen bruker den. Og Dolmar lages jo ikke lenger heller. Vi har kjøpt av japanske Makita di. Og det var utrolig dumt. Kanskje ikke for Makita da, men
For noen av oss andre, så var det det. Og jeg vil ikke kjøpe en Makita-sag. Ikke fordi det er noe galt med dem, for det vet jeg ingenting om. Jeg bare vil ikke ha det. Sånn er det med den saken. Tror det holder jeg. Nå skal jeg finne noe beste med, for sånn kan vi ikke ha det senest ut her. For da vet jeg en som blir streng. Og feiebrett, hvor har vi det igjen? Det husker jo ikke jeg. Nå skal vi ta en liten pause, fordi jeg fryser, så jeg går inn i andre rom og setter meg ved ommen. Det kan stå her så lenge, for det fryser jo ikke. Håper jeg. Håper dere har det godt og varmt. Det er det jeg. Vi kommer tilbake etterpå. Sånn. Da får vi se om kompressoren starter. Skal vi se. Ja, det gjorde den. Det var bra. Da skal vi gå ut og blåse den igjen på det motorsag og deksel. Og da kan dere bli med hvis dere har lyst. Det står der litt, tenker jeg. Sånn. Hvis jeg går og henter sagen. Og her går det for seg. Ta på sånne beskyttelsesbriller, fordi det spruter jo overalt dette her. Er vi klare da? Den blir jo god som ny den. Det var den. Så var det den. Sånn tenker jeg. Stopp her. Så var det sagen. Sånn tenker jeg. Jeg holder. Sånn. Veldig til støy på den kompressoren. Skal vi se. Da går vi inn igjen. Sånn, så da setter vi det sammen igjen. Og sånn vi gjør det, eller sånn jeg gjør det, er sånn som dette her. Det er ingen hokus pokus. Så skulle jeg ha briller på meg, men det får gå det.
satser på at det blir riktig vei likevel. Det ser slik ut da. Sånn tenker jeg. Og så setter vi på den. Sånn, da. Ja, det er klart. Nei, vi skal vi kjede først. Da har vi en regel som heter righty, tighty, lefty, loosey. Og det er den jeg forholder meg til. Og det blir alt på stramt det. Ja, det var litt slakt. Vi får se. Ta stammen et lite hakk der. Og litt til. Det var litt mye igjen. Sånn da. Ja, for å handle det. Det var ikke litt tight i seg her. Sånn. Da skal dette fungere som planlagt. Og jeg liker å ha litt stramt, men ikke for stramt. Jeg vet ikke om dette syns jeg ser ikke hva det ser, men ja, jeg synes det var litt slakk kanskje. Ja, så har jeg et lite hakk stramme her. Men bare et lite hakk. Holder det? Der, ja den. Tenker jeg. Sånn. Ja. Er Linda klar til å begynne? Eller det er hun ikke. Hun er på jobb, men sagen hennes er klar. Det trenger bare olje og bensin, og det får den da. Da var det neste, og det er jo saga mi. Og den står der borte. Og den videoen, ja den kommer ut på søndag, tror jeg er meningen. Takk for at du så på. Håper dere synes det var hyggelig og greit å være med på klargjøringen av Lindas motorsag. Vi ses forhåpentligvis igjen på søndag når vi klargjør en skikkelig motorsag. Så da får dere ha en fortsatt fin uke, så ses vi til helgen. Takk for i dag.